My love, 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 my love. Hei. Hei, Petter. Hvordan går det? Er du sulten nå? Ja, nå har jeg spist en burger, men jeg er faktisk fortsatt sulten. Burde jeg hatt en til? Men har du penger til å kjøpe? Eller nå har jo da kjøkkenet stengt. Hva blir løsningen på det? Det er faktisk litt bittert, men vi fikk en gratis boks. I hvert fall, det er jo riktig nok ingenting i den, men vi fikk en gratis boks. Det er bra. Ja. Så... Ja, så nå har jeg faktisk fått et tilbud fra mine tre kompiser her om at jeg skal få 200 kroner, cash kontant, hvis jeg spiser lokket, faktisk. Og det er, ja, det er vanskelig fordøyelig, men vi gir et forsøk i hvert fall. Hvordan tror du det smaker da? Det smaker nok papp. Jeg har tidligere spist mye sånne flyvende tallerkener, sånn UFO, sånn svenske godt, og det er kjempegodt, så jeg håper at dette er en way av det samme. Det kommer til å ta tid. Ja. Det tipper jeg, og så har jeg har jo Fanta til å skylle ned med da. Så vi prøver. Det går ikke an å tygge det, fant jeg. Så vi må ta de mye mindre biter. Og så tror jeg faktisk vi må bare svelge det. Veldig vanskelig. Du er ikke vant til å svelge sånne... Nei, jeg er ikke vant til å svelge det etter, faktisk. For å si det sånn. Det var kanskje litt... Vi klipper det vekk. Det der kommer aldri til å gå, for det er... Det går ikke noe på å det en gang. Om jeg har du igjen nå, Petter? Jeg har tatt med... Det er hardt å det jo også, da. Så jeg har tatt, skal si, en 200-del. Så da får jeg hvert en krona. Det går ikke an å få med. Nei, det er jo... Hallo? Salut! Sunt eu un haiduc. Și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip. Și sunt voi... Dacă mi-e... Vi ta în lezi pauză, să vă cum de bacă, noi mai lor. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de o... Hvordan går det? Det går faktisk... Det går middels, men jeg er på vei. Det er jo... Jeg finner en viss teknikk da. Du må... Oi, jeg mistet en. Du nå juksa du? Ja, det var ikke meningen sånn. Du må dele det opp i såpass små biter. Det er litt vanskelig å se, kanskje. Mm. Og så må du samle de i en, hva skal vi si, bunke. Ja. Det var litt vanskelig, men det går. Oi. Du, ja, nå, jeg... har du holdt på sånn hele tiden? Oi, der mistet jeg en. Ja. Ja, da må jeg ta en, for det er en annen igjen. En liten bit der. Jeg skal ikke jukse på. Det var litt liten. Er det godkjent? Nei, litt til. Nei! Jo. Nei! Ja, altså, du skal være glad du ikke må få straffebiter for å miste ting på den. Straffebiter, og så må du samle de, og så inn. I en ball, og så må du legge det nederst i ganen. Legge det nederst i ganen. Veldig med luft i pappen. Ja, veldig med luft. Det merker sikkert det rundt meg også. Ja. Og så må du legge det nederst i ganen, sånn. Og så må du ta en skikkelig slur. Nå er det altså gått 12 minutter, Olav. Du er ute med tida, 12 minutter. Det begynner å nærme seg 13. 13, og du må vise meg du har igjen. Ja, jeg har igjen det. Og det...
Så, nei, det, jeg har... det gått på magen og sånn det her? Jeg kan ikke tenke meg at det har gått for noe som helst, men det som er faktisk et tips til dere som vil prøve det andre da. Kantene er mye bedre enn det nederst, for jeg føler nederst er... De er på en måte mer frekk i den, på en måte. Mens kantene, det er mye mer porøst. Det går ikke tvers av. Så det er litt sånn motsatt i forhold til forholdet indre filet, ytre filet. Her er det... Jeg smaker ikke forskjell på indre og ytre filet heller, ja, men det går bra. Men jeg orker faktisk ikke ha det... Det er kamera oppe i truen her. Litt en ny pause. Ja, men en svær først. Du går ikke om å tygge det. Det er helt umulig å tygge det. Du har sett hvor sterke tennene man måtte ha. Nå ligger det nederste gangen. Kan vi se inn i munnen da, bare... Og vips, er det borte. Og sånn går noen dager an. Nå kommer politiet. Jeg tror heller det er sykebil. Det er enda annet. Nå har dere gjort det der. Oi, det var brannbil. Det var en dykkebil. En ny pause. Yes. Men da var det Te sun, să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat. Og så må den inn. Kanskje rett og rimelig etter 50 minutter. Yes, takk for tipsen. Ha det bra.